La oss ta en utledning av integrale av eksponensialfunksjoner. Vi starter her med den deriverte av e i x, der e er det naturlige tallet, som er da ca. 2,71 og så videre. Det tallet er så spesielt at når vi deriverer e opphøyd i x, så får vi rett og slett e opphøyd i x som svar. Det er veldig spesielt, men den funksjonen oppfører seg sånn. Og siden vi nå vet at den deriverte av en funksjon er denne funksjonen her, da må integralet av e i x, det må jo være e i x, og så da pluss den c-en. Og neste er hvis vi har ganget den x-en i eksponenten med en konstant, jeg kaller den for a her, så kan vi prøve oss å se om vi finner en integrasjonsformel for e opphøyd i a i x ved å bruke derivasjon. Vi tester først å derivere e opphøyd i a i x. Da får vi jo e opphøyd i a i x ganger den deriverte av kjernen, og den deriverte av a i x her, det er a. Så vi ser at svaret her, det blir a ganger e opphøyd i a i x, når vi deriverer e opphøyd i a i x. Så vi er interessert i å bli kvitt denne a-en her, for hvis vi hadde klart det, så hadde vi jo hatt derivert av noe, så vet vi da hva det blir. Vi vil gjerne at det deriverte skal bli e opphøyd i a i x, for da vet vi hvordan vi skal antiderivere. Men hvis jeg kompenserer her med å dele på a, og så hvis jeg deriverer en a-del ganger e opphøyd i ax, så blir den derivert av e opphøyd i ax, det blir a ganger e opphøyd i ax, men siden vi har ganget med en a-del her, så ender vi opp med e opphøyd i ax. Og det er kjempefint, fordi nå vet vi hvordan vi skal antiderivere den her. Og integralet e opphøyd i ax må da bli 1 delt på a ganger e opphøyd i ax pluss c. Og samme teknikk bruker vi på a opphøyd i x. Vi vet fra derivasjonsreglene at a opphøyd i x derivert, det er ln til a ganger a opphøyd i x. Her må jeg kompensere med ln til a, det vil si hvis jeg tar og prøver å derivere 1 delt på ln til a ganger a opphøyd i x, så får vi jo den deriverte av a opphøyd i x, det blir ln til a ganger a opphøyd i x, men siden vi har delt på ln til a her, så står vi bare igjen med a i x. Og det var jo veldig fint, for da har vi en integrasjonsformel for a i x. Da er integralet a i x dx nettopp 1 delt på ln til a ganger a opphøyd i x pluss c. Men her må en være litt forsiktig, fordi det er jo ikke lov til å dele på 0, og ln til a, det er jo 0 når a er lik 1. Så a får ikke lov til å være a får ikke lov til å være 1. Det er et forbehold. Det andre forbeholdet her, det er at a må være større enn 0, fordi vi kan ikke ta ln til et tall som er lik 0 eller mindre enn 0. Så la oss se på noen eksempler med de integrasjonsformlene. Vi kan starte litt enkelt. Skal vi holde den formelen her oppe. Hvis vi prøver oss på integralet av 15 e i x dx, så har vi jo reglene om at konstanter, de kan bare smette ut på utsida. Så vi kan faktorisere ut den konstanten, 15. Da står vi igjen med integralet av e i x dx. Og det er jo nettopp det vi har her oppe. Så vi får e i x pluss c. Og det svaret her, det synes jeg er veldig greit. Og at jeg kan sette det her som svar. Noen ville kanskje synes at det var rart å ha 15 på utsida her, og så at hvis en ganger den inn, så får vi 15 e i x pluss 15 c. Men jeg synes ikke det er noe galt i det i det hele tatt. Eventuelt så kunne vi ha sagt at hvis jeg velger å kalle den her for
C1, denne konstanten inni her, så kan jeg skrive 15 e i x til pluss 15 C1. Og her har jeg 15 ganger en eller annen konstant, og den kan jeg bare sette et nytt navn på. Jeg kan bare si at jeg kaller det her for stor C. Det har jeg anledning til. Og så om det er 15 C1 som er ukjent, eller om det er en C som er ukjent, det spiller ingen rolle. Det er bare snakk om at det er en ukjent her. Men la oss se på et litt mer komplisert eksempel med den neste formelen. Og nå har jeg vært litt frekk og brukt t i stedet for x. Det er bare for å demonstrere at det funker med t også. Det er rett og slett bare integral med hensyn på en annen variabel. Og denne gangen her så var det t. Men vi kan bruke den formelen her oppe. Det er bare å gjøre det nøye. Så vi har e opphøyd i minus 4t. Så jeg kan godt tilsvare denne a-en her. Nå er jo a lik minus 4. Så vi starter med 1 delt på minus 4, det er jo 1 delt på a, ganger e opphøyd i minus 4t. Nei, jeg mener jo selvfølgelig e opphøyd i minus 4t. Men vi har to tall også her, og vi kan integrere ledd for ledd. Og her blir det jo bare 2t. Det var en annen regel. Og så plusser vi på en c. Og hvis en vil her, så kunne en skrive det litt finere med minus en fjerdedel, og så videre. Men vi tar neste eksempel. A i x til, så la meg finne en verdi. Nå er jeg litt sleip igjen. Jeg prøver å lage en litt sånn ekkel oppgave. Vi har pi her, opphøyd i s, og integrere det her med hensyn på s. Og da gjelder det å gjenkjenne det her, og se at vi kan bruke den formelen her oppe. A-en her i formelen, det er konstant, og x-en som står her oppe, den henger sammen med dx her. Det er integral med hensyn på x. Men x-en har bare her nede et annet navn, og a-en er tilfeldigvis lik pi. Så det er bare å bruke den formelen vi har her. Og da får vi 1 delt på ln til pi ganger pi opp i x pluss c. Og jeg ser ingen grunn til å regne ut det her og skrive et desimaltall her. 1 delt på ln til pi, det er et kjempefint tall. Det er klart, skulle en bruke den formelen her, eller det uttrykket her, til noe videre og finne en konkret størrelse i en problemstilling, så er det klart at vi måtte regne ut og få et antall sekunder eller noe, en uttrykk og det med tall. Men så lenge dette er oppgaven, så er det her den beste måten å skrive svaret på.